dette er et spleiselag mellom alle 15 kommuner i Aust-Agder, fylkeskommunen og staten. Budsjettet er på 330 millioner og skal gi et bygg som rommer både gjenstander og arkivmateriale fra hele fylket. Man allerede er i gang med, og som vi nedlegger grunnsteinen for i dag. Det er et bygg som jeg har troen på at kan bli et praktbygg for Aust-Agder, og ha betydning for Aust-Agder på linje med det som Operahuset har betydd for Oslo. Her på Aust-Agder Kulturhistoriske Senter så åpner man dører til fortiden, samtiden og framtiden gjennom dette arbeidet. Og den dag i dag så åpner dere nå nye, viktige dører. Kulturminister, for å vise at vi setter pris på at du kom hit i dag og la ned vår grunnstein, ønsker vi å gi deg en enkel gave.